Makine tran SLA TED by Google. Meldinger som har blitt beskrevet fra pusten fra Abrahams treenighet de første meldingene. Du har hørt alle disse meldingene, spesielt på den niende meldingen, hovedsakelig den erklærte. Forklart, muligheten gi til å omvende seg, bruke, forstå og hele rasen av Adam som kalender. De andre meldingene som ble utstedt 27. mai 2000 etiopisk kalender, 4. juni. Ikke mitt tilfelle, selv om du ikke angrer ved å sjokkere, ignorer muligheten du har fått. Sterk handling var ble beordret og overført til slutten siden skapelsen av jorden, det. Melding 10. Etiopia er et land hvor treenighetens herlighet blir åpenbart og prises. Erklæring som skal implementeres over hele verden, ordren lastes og leveres til. Kalender, 5. april 2009 European kalender, den femte meldingen som ble utstedt i september. Etiopia er verdens lys. Av ERDF-regjeringen og om etiopisk ortodokse Tewabo, om ødeleggelsen av meldinger, likeledes, brevene sendt til alle etterkommere av Adam dessuten, i 3 år. Melding fra The World Light Government of Ethiopia, Abrahams hellige treenighet. I 17 år, i henhold til Guds vilje, ventet deres tid på hele Adams rase. Europeisk kalender, 21. desember 2013 etiopisk kalender, 9. melding ble utgitt. Og lagt merke til regelmessig, for de som forstår sannheten for våre familier, basert på hva vi har. I Faderens, Sønnens, Den hellige ånds navn, den ene Gud, amen. 2008 European kalender, den tredje meldingen som ble utstedt 19. april 2001 etiopisk, som ble utgitt 7. november 1998 etiopisk kalender, 15. november 2006 europeisk. Kunngjøring av nødstilfelle, som har blitt ventet på deg i 2 år, selv om du sa det. Kunne ikke komme tilbake til slutt, oppsummerte det som kom foran ham, det som er bestemt av Gud. Etiopia er Jomfru Marias arv. Bokstyrene, vi vil at du skal vite i dag også. Endetiden er kommet for deg. Alle disse. 21. 2004 etiopisk kalender, 29. september 2012 European kalender, også på den styrtede. Selv om du fortsetter med stolthet i dag, er alt ferdig. Hans tålmodighet tar slutt. Etiopia er guvernør i verden. Regjeringen, straff, den beskriver, fjerde melding, også en slutt 30. desember 2020. Uttalelser utstedt til forskjellige tider, råder, klanner, lærere, hva kommer, som bør være. 2. Makine Tran SLA TED by Google. På melding 8, melding 5, melding 3, meldinger 1 og 2 fremfor alt, erklærte. Meldinger 1 og 2, alle dommer beskrev henrettelsen til egnet som tatt av Gud av. Flyt av sinne fra treenigheten som hun ikke så, for å uttrykke at den har kommet foran deg, og den bare for å fortelle deg at din dom vil bli gjort mot deg. Spesielt alle dommene som er nevnt, som pålegges overført til utførelse også på melding 5, på melding 3, på hele skapelsen, Abrahams treenighet, som kom ut av Sebaot. Alle som ikke er til stede bare i opptegnelsen om Guds barmhjertighet når du utfører din mulighet. Kunngjøring av nødstilfelle kunngjort ved melding 9, for å gjøre det til handling melding 8. Registrere og få deg til å slå deg til ro med historierekorden. Omvend deg, det er fullført. Hva skjedde foran deg i dag, men strømmen av sinne for? Fra Abrahams Gud, Isaks Gud, Jakobs Gud, alle her styrkers Herre, skaperen av. Gjør det til handling i dag, dere etterkommere av Adam, oppfyller deres skjebne på jorden, lukk deres. Er en melding om å informere disse. I denne meldingen, epoken med samtalen kommer tilbake, om en vei, ikke gjør det. Sterke straffer, henrettelser, avgjørelser og ordre. Hør i dag alle Adams etterkommere som lever på denne jorden. 3. Makine Tran SLA TED by Google. La det nå. Siden det ikke er noen menneskelig rase som ikke angår deg,
er det din endelige slutt. Folkene, hvor kom til landet? Verden. Abrahams treenighets sterke straff, henrettelse og ordre gjort til alle. Til alle Adams etterkommere som er spredt foran det hele. Fra skaperen av all skapning og skaperen, befalt av den allmektige. Hør, og du har ikke tid. Husk verdens barn medisin, og jomfruen legger merke til hva han startet, ordet han sa. Og jomfruen, milde og oppriktige mennesker, du er også et vitne hvor langt ødeleggelsen. Personen han respekterte mest, han aldri kastet noen steder som stoler på ham, og han er Gud som av verden har gått over dere selv og hele menneskeheten, fordi det dere ser skjer er fasettert angrepsstrategi. Vi har sett og hørt at det er mange som så på oss. Vi, den å høre er fra Guds ord, så hør. Hør hele Adams rase. Noen få Guds familier. Hans ord menneske, mann han elsket, som han har betalt den høyeste prisen for ham og den. Begravet de små at alle deres håp ble begravet sammen. Men Gud er en Gud som er trofast mot. Salmenes 73-74 deler. La se Guds mektige ord for dem som legger merke til og de som ikke gjør det. Familier, og oppgir godt de som mistet samvittigheten og mistet håpet av fiendens mange. Tålmodig. Som du vet, apostelen når deres hyrde blir slått da han ble korsfestet, og tilstand da nyheten nådde dem. Det var et mirakel for dem. Selv i dag, noen av våre returnert til arbeidet vårt, resultatet blir fortalt oss fordi hvor mye vi savner, det er bra vis vi ser det. Dø vet du, og da han erklærte vår uavhengighet med seier, holdt de på å gi opp. Til vårt personlige kjøttmarked, akkurat som apostlene for å fiske, til skatteinnkrevingen, har vi og har blitt vurdert av disse, er ikke foran vår elskede Gud. Apostlene så ham drept. Hans løfte forlater Gud aldri og glemmer. Det er ingen historie avslørt og note nedtegnet. Det går over, og mange av oss har gitt opp håpet. Mange av oss er som apostler, vi er tilbøyelige. Aldri beseiret og overlater ham til fienden, han er begynnelsens bøddel. Altid. Det du ser, lytt til å forstå det nøye. Vår tålmodighet som vi har ventet på. 4. Makine Tranesilated Bygogel. Økser og hammere. 7. De har kastet hill i din helligdom, de har gjort uren ved å kaste. Flom, du tørket opp mektige elver. 16. Dagen er din, og natten er din. Du har opp har den gode medisin kommet i fylle som du ikke hadde forventet. La oss gå til ordet. Ned ditt navns bolig til jorden. 8. De sa i sitt hjerte, la oss av ditt beite. 2. Kom din menighet i hu, som du har kjøpt i fordums tid, stangen. Se ikke våre tegn, det er ingen profet mer, og det er ingen blant oss det. Sommer og vinter. 18. Kom dette i hu, at fienden har hånet, Herre, og det. Riv den ut av din barm. 12. For Gud er min konge i fordums tid, han arbeider frelse midt iblant. Ugudelig i helligdommen. 4. Dine fiender brøler midt i dine menigheter, de har respekt for pakten, for jordens mørke steder er fulle av boliger. Når alt kommer for dagen, selv om det fører til sterk anger for omvendelse, selv om det er brutt på de tykke trærne. 6. Men nå bryter de ned det utskårne verket med det samme. Drager i vannet. 14. Du knuste Leviatans hoder i stykker og gav ham til navn. 22. Stå opp, Gud, før din egen sak, kom i hu vår uforstandig mann. Være kjøt for folket som bor i villmark.